Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Forrige uke startet med optimisme med to nye kjøp, før titeldrømmen i realiteten ble knust med tap mot Brighton og Manchester City. Kritikken hagler mot Liverpool og Jørgen Klopp, og han må finne løsningene raskt for å redde sesongen. Velkommen til Pausepraten, det er Cop-Byte-podcasten. Jeg heter Arve Vassbotten, og i dag det Torbjørn Flatin og Arild Skjævland som med som gjester. Da det sto 4-1 på resultattavla på søndag, var det selvsagt ikke lett å finne lyspunkter, og spesielt etter to så grove tabber av Alisson. Klopp var imidlertid ganske positiv til det han fikk se av prestasjonene ute på banen, men hva synes dere, gutter? Presterte Liverpool bra her, eller hva konklusjonen? Jeg synes du fikk se litt, både positiv og negativ av det som nå, og da det selvfølgelig mest negativt, må du si, men jeg jo enig med Klopp at vi gjorde en bra kamp fram til 1-2. City gode, og det sånn kamp hvor det veldig konsentrasjon. Du nødt til å være helt på tå hev for å ikke gjøre feil, ikke slippe dem til. Og jeg synes vi ga City en motstand som det nok sjelden har fått i siste, men som mangler liksom det lille ekstra. Altså, du satt vel med en følelse at vi nok i overkant måtte konsentrere oss om å holde dem fra stangen, selv om vi hadde en annen mulighet selv også, men det som kanskje skuffer meg mest har gjort det siste, er jo at når det rakner, så vi er liksom ikke de mentale monstre lenger. Vi greier ikke å komme tilbake. Altså, vi fikk smakk, så var det tre tilbake. Det selvfølgelig en veldig spesiell kamp med at du får to helt uvanlige keepertabber. Men det var en sånn liten sånn digresjon kanskje, men helt ærlig, jeg hadde et litt oppdrag om å skrive fem ting etter kampen der, og når det begynte å nærme seg en halvtime, så begynte jeg å planlegge litt og begynte å skrive om et par lokale spillere som jeg synes var veldig positive, og det var Curtis Jones og faktisk også Trent Alexander-Arnold. Jeg synes han hadde bra tak på Stirling de første 25 minutter, men så blir den runda, og så blir det straffespark. Og da, etter det, så ble den runda tre eller fire ganger til. Det var liksom, da var slusene åpne på en måte, da greide vi ikke å komme tilbake, og den der fighting spiriten, liksom, den synes jeg er blitt litt borte. Så jeg ser hva Klopp sier, men det er ting som må løses her. Aril, hva din konklusjon etter denne kampen her? Er det bare negativt, eller ser du noe lyspunkter her i det hele tatt, du? Nei, altså, der og da, i søndag kveld, så satt du liksom rysta igjen, at du glattelig nesten ikke å huske de positive tingene der og da. Jeg fikk beskjed om at jeg skulle være med på denne podcasten, så da måtte jeg faktisk tvinge meg til å se igjen den kampen i går. Det var jo en del bedre enn da jeg husker derfra, da. Jeg ville si at det var City jo veldig bra, men jeg synes ikke Liverpool var så elendige som jeg sitter igjen med inntrykk og sikkert har skrevet alt for mange saker om. Det var en del lyspunkt, men så rakner det fullstendig etter de to tabberne, da. Så jeg vil jo si at 70 minutter var jo egentlig ikke så verst som jeg først husker det som. Men nei, ikke sant. Det er jo fortsatt de siste 20 minutterne som liksom ødelegger alt og sitter igjen og gjør at sesongen nå handler om noe helt annet enn det vi håpet om. Jeg har jo tenkt ganske mye på hva som har gått gærent, og hvorfor vi sliter. Altså, selvfølgelig, vi sliter med å score mål, vi sliter med å skape sjanser, og der kan vi jo ikke skylle på liksom mannskapet heller. Altså, vi har jo stort sett
I hvert fall på topp de folka vi i utgangspunktet ønsket å ha. Men jeg detter jo ned på hver eneste gang egentlig. Altså, min gamle tysklærer på videregående, han beklaget bestandig på at roten til alt ondt var lediggang. Roten til det meste vonde med Liverpool, det at vi mangler tre senior midtstopper her. Og jeg synes det der det sprer seg fra, altså det, for all del, vi har mått hente, eller flytte ned viktige midtbanespillere for å dekke de plassene der, det påvirker midtbanen og det påvirker de fremme, og jeg tror det påvirker liksom hele ramma, hele fasongen på det laget vi har, og det... Det sliter Klopp med å løse, rett og slett, og det klart, jeg tror nok det, hvis du ser deg omkring, så ville alle lag blitt veldig påvirket av de problemene vi har hatt, og det blir veldig mye klaging og syting, men sånn er det. Vi håpet vel at vi skulle kunne greie å løse, at vi hadde mye folk, vi kunne flytte rundt, vi hadde allsidige spillere og sånt, men det har vi ikke greid, og det sitter i. Det har liksom vært glimt, hvor du følte at bekkene var litt på gang igjen. Vi var glad for at Alisson var tilbake. Vi gledet oss til Thiago skulle komme inn. Men de sliter med å prestere. Altså, du må jo si at Mo Salah, da, han er jo toppskårer i Premier League, så du kan jo ikke klage for mye på han, synes jeg. Men det som er problemet med de fremme er at de sliter med å fungere sammen nå. Det blir liksom en og en. Altså, vi har mistet mye av den der den kraften som de tre sammen utgjorde. Du kom jo innom midtstopper her, og det har jo blitt sånn fast ukentlig spalte nærmest siden skaden til Van Dijk. Det er jo grunn til å tro at fraværet av Henderson og Fabinho på midtbanen påvirker oss både i pressspillet og det offensive, og også for så vidt defensivt. Nå har jo Liverpool da handlet inn to nye midtstoppere. Ingen av dem har fått spilt i enda. Forventer dere nå at en eller begge skal starte mot Leicester? Ja, da gjør jeg. Jeg håpte jo litt grann mot City også, bare for at jeg håpte at Liverpool skulle kanskje prøve å ta litt mer tak i den kampen med Henderson på midten og sånn, men jeg forstår jo ikke hvorfor de ikke på en måte tør å bruke to som ikke kjenner systemet og ikke kjenner lagkammeratene sine akkurat mot ligans beste lag. Nå har de jo fått litt mer tid på treningsfeltet. Det er vel halvannen veke siden de kom inn litt mer når Leicester-kampen kommer. Så ja, da forventer jeg vel egentlig at en av de kommer inn. Jeg vil jo tro at Fabinho er liksom satt av til å spille midtstopper denne sesongen, selv om at en gjerne skal ha hatt han på midten. Så tror jeg da, og jeg tror ikke han kommer til å kaste inn begge med tanke på hvordan laget er organisert og noen som kjenner systemet. At vi får se en Karbak for eksempel mot Leicester, da forventer jeg nesten. Ja, for det er han du ser på som den fremste utfordrende her. Det er vel han som i hvert fall er blitt nevnt som den som er nærmest av de som kjenner best det da. Nå skal jo ikke noen av de være rustende da. De har jo spilt fotball hele veien, begge to. En på et lag på midten av i championship, og en på det desiderte bunnlaget i Bundesliga, så selvtilliten vil jo kanskje være et problem for Karbak, men de sier jo at han er en såpass bra og lovende spiller at jeg får tro at hvis det kommer inn i et lag der noe fungerer i hvert fall, sånn som det ikke har gjort i Schalke, så er han klar. Han er i hvert fall en spiller som har vært vant med å være inne i tunge perioder, så det er jo ikke noe nytt når han kommer inn i laget her nå. Hva tenker du om det, Torbjørn, å sette inn en av de nye midtstopperne nå? Er det noe som han bare må gjøre? Ja, det føler jeg. Jeg tror det blir en ny midtstopper mot Leicester. Høyst sannsynligvis Ozan Kabak. Det er jo den stopperen som Liverpool har følt deg stønn, og som du sitter jo med magefølelse om at det er han som har potensialet til å kunne kanskje bli en startmann. Og jeg forstår årsaken til at de ikke brukte den mot City etter så kort tid, men nå kan vi ikke vente lenger. Og nå må vi få inn han, og vi må få Henderson fram på midtbanen. Så det blir spennende. Samtidig så sitter jo med en følelse at det blir veldig spesielt hvis du skulle sette inn begge to bak der.
Ben Davies i tillegg, da har du liksom lagt alle egga i samme påsen. Så jeg tipper han på benken, og det noe vi venter med. Jeg har et sånn bilde av Ben Davies, og helt ærlig så må jeg innrømme at jeg har ikke sett den spille da. Jeg kan ikke huske det i hvert fall. Men jeg har en forestilling om at han ligner litt på Phil Neal for mange, mange år siden. Kom høsten 1974 som det første kjøpet til Bob Paisley, og jeg tror veldig få kjent hotell, og den gangen var jo sånn at det var samme laget som i fjor, og ingen forventet vel at han skulle komme inn på laget med det første, men det var vel ikke gått mer enn en drøy måned som skulle spille reservelagskamp på Goodison Park, nei, på Anfield, sorry, mot Everton. Og den gangen så var det sånn at førstelaget og reservelaget spilte som regel mot samme lag, men ene hjemme og andre borte, og førstelaget skulle spille på Goodison, Merseyside Derby. Den gangen, så, hvis jeg ikke husker feil, så spilte førstelaget klokka 3 på lørdag, og andre laget klokka 2. Så hadde det dukket problemer i førstelagstroppen, så gamle verdige Tom Saunders hadde tatt turen opp til Anfield og gått inn i garderoben og gått bort til Phil Neal og sagt at du må bli ta med deg fotballstøvla og bli med meg. Phil tok støvla under armen, og de to ruslet gjennom Stanley Park sammen med fansen. Og det var vel, ja, de fleste kjente den vel ikke igjen, men det var vist en eller annen som hadde spurt har du billett og litt forskjellig. Ingen hadde vel drømt om at han var på vei for å spille, fordi det var det han var. Da han kom inn i garderoben, som ble tildelt drakt nummer 3, og han fikk beskjed om at Alec Linser var skadet, så han måtte spille av venstrebekk. Og uttrykket at du ser aldri tilbake har vel aldri vært med i passene. Han rekte nok en liten periode hvor han var litt ut og inn, men snart så var han inne på laget og spilte jo nærmere bortimot 8 år sammenhengende nærmest. Så det var spesielt, og jeg tror vel ikke vi kan ha forhåpninger om det samme med Ben Davies, men det er klart, nå er jo verden litt annerledes også, at han snart får en sjanse til å spille, det er jo ikke noe tvil om. Og jeg har hørt at han har også spilt back, men om han er like allsidig som Phil, jeg er litt usikker på, men det gjelder for han å ta sjansen. Jeg tror Liverpool har betalt peanøtt for han, og litt usikker på hvor store forhåpningen er, men det er litt sånn at han vil være en nyttig tilvekst til troppen, og så er det opp til han å ta sjansen. Så får vi se. I første omgang så tror jeg det er Kabak det dreier seg om, og det vil selvfølgelig være veldig viktig for Liverpool hvis han kan komme inn og ta nivået med en gang. David Lynch skrev jo i sin spalte på Liverpool.no denne uken at om ingen av dem spiller til helgen, må det stilles spørsmål ved beslutningen om å signere dem i det hele tatt. Tar han for mye, eller er dere enige i det? Vil du tro at de har planer om å bruke dem når de henter dem inn? Det er ikke så lenge en av sesongen. Spesielt Kabak da, som kun er på lån. Akkurat til helgen, det er jo nok en sånn kamp som de ikke bør tape. Da. Akkurat da er det litt grann synd at det er en sånn at det blir luka til Leicester hvis de skulle gå på en smell, og Jamie Vardy og Harvey Barnes og James Maddison, de vil jo se på hvem de skal angripe mot, men en får da bare håpe at han er såpass god som de sier da, at vi får en debutant det går for da, men at han også er god nok til oppgaven. Nå har jo ikke jeg sett han nok til å vite om han er der, men vi må nå egentlig bare håpe. Det er ikke mye kjenner vi kan gjøre akkurat nå. Og det virker jo veldig åpenbart her at hadde ikke Matip blitt skadet like på Windows, tenkte, så hadde det blitt med det ene kjøpet av Davis. Det virker jo helt åpenbart her. Det som supporter, som fan, som jeg har stilt et spørsmålstegn ved, som jeg er usikker med, ved, som jeg tviler på, og som jeg har vært noe kritisk til når det gjelder eierne i FSG, og det er transfers, innkjøp, for all del, altså de kom med en pakke hvor de for så vidt alltid har vært ærlige på at de har ikke tenkt å bruke mer enn de tjener. Men dynamikken, kan du si, i transfers i engelsk fotball er gjerne noe annerledes enn i amerikansk idrett. Og de første sesongene så sitter jeg jo med inntrykk av at de på en måte kan takke
takke Klopp for genial oppførsel på transfermarkedet, hvor han til tross for veldig begrensede midler, spesielt sammenlignet med noen av konkurrentene, greide å utvikle troppen og utvikle laget. Men så kom det til et tidspunkt kanskje, hvor det var behov for at nå måtte vi få en virkelig kvalitet. Og jeg vet det mange som vil på en måte henvende seg til 2018 og si at da brukte Liverpool veldig mye penger. Og det klart vi fikk inn Van Dijk, vi fikk inn Alisson, og det var helt... avgjørende, egentlig, for det som har skjedd siden. Men faktum er jo at mye av de kjøpene ble jo i stor grad finansiert ved salget av Philip Coutinho. Så de har vel på en måte sånn sett ikke fraviket noe fra sin politikk. Så kommer det da en ekstrem, helt ekstrem situasjon hvor har tre senior midtstoppere her i troppen, etter at du velger å ikke gjøre noe når Lovren ble solgt forrige sommer, og så blir alle tre skadet. Alle tre blir langtidsskadet. Og da håper du jo i hvert fall, om du ikke forventer, at de agerer og gjør noe, og får inn minst en midtstopper. Kanskje burde den allerede vært klar 1. januar. Men det skjer ikke. Og situasjonen blir jo da på en måte forverret med at Matip da blir den tredje, og så kommer inn to stykker, men to stykker som i det store bildet har kostet veldig lite. Så du sitter jo med følelsen av at det spilles et høyspill her, for hvis ikke det blir Champions League, så vil det bli dyrt. Det er noe som heter å spare seg til fant, og jeg tror det er grunn til å gi FSG mye goodwill, og de har holdt det de har lovt, de har fått tak i en veldig god manager, de har skaffet troféer. Jeg tror nok mange nå sitter litt på gjerdet igjen og føler kanskje at de har gitt manageren litt hjelp, og det var jo ganske påtakelig her at Jürgen Klopp faktisk følte behov for å gå ut offentlig om at han ville ha en spiller her, men det var ikke penger. Så vi håper selvfølgelig at det går bra til det her, men du føler at det er først og fremst FXG nå som har satt i gang noe som virker som litt gambling. Ja, så da, hvis du da hadde hatt en stoppeklar 1. januar, sånn som man hadde med Van Dijk, så hadde man jo hatt 5-6 uker frem til nå på å liksom spille han ordentlig inn i laget også, i stedet for at man begynner den perioden nå. Det er jo litt sånn, det er ganske mye verdt den der ene måneden forskjell på å signere 1. februar og 1. januar også. Det er så litt ekstra frustrerende med akkurat den midtstopper-situasjonen, er at allerede i august, når de slapp Lovren, så var jo dette et stort tema, og da sa de jo at han Kometio og Fabinho var jo nok til backup, og at planen var hele tiden en midtstopper neste sommer, at de da skulle kjøpe noe stort. Det har blitt hevdet da, for de som følger klubben tettest, så da kanskje jeg skjønner at når de får en skade på Van Dijk i oktober, at de ikke klarer å planlegge. Da har de to måneder på seg til overgangsvinduet åpner, og så klarer de likevel ikke å tenke at det da må bare fremskynes. Det koster kanskje du må kanskje ut med en premium på en del pund på den, men det er jo, alternativet er jo veldig mye dyrere hvis de skulle havne helt ut forbi alt. Nå er ikke jeg en av de som automatisk tenker at vi liksom skulle kanskje hadde hatt vunnet alle de kampene i januar hvis man hadde dem inn på plass, altså, men vi leder liggen til jul, og det var et såpass åpenbart problem, så jeg vet ikke hvor mange saker jeg har skrevet fra oktober til januar om hvor få kamper det er igjen til overgangsvinduet åpner, og en liksom får en løsning, og så nærmer det seg veker for veker, så er det mer og mer tydelig at de ikke har egentlig plan til å gjøre noe, og at det er Nett Phillips og
Horris Williams og Fabinho og Henderson skal løse det, i tillegg til en Matip som aldri spiller tre kamper på rad. Så jeg synes de har vært veldig, veldig passive der, så det ikke... Da har vi heldigvis skrevet så mye om at vi ikke trenger å bare være etterpå kloke på den fronten der. For å hoppe litt tilbake til City-kampen, så en ting jeg synes var ganske påfallende der, spesielt i første gang, var hvor dårlig Liverpool utnyttet de kontringsmulighetene som faktisk kom, og der det stoppet opp litt. Hva tenker dere er grunnen til det? Var det Liverpool som var for lite risikovilje, eller har man ikke riktige typer til å kontre med slik laget er nå, eller ser dere andre årsaker til hvorfor det stopper opp her? Jeg tror det er veldig todelt akkurat det der. Altså, jeg er ikke en ekspert på området her, men jeg vil tro at det henger veldig sammen med selvtillit og et lag som har møtt litt motgang og kanskje har glemt litt grann hvordan de bare skal gå for det. Så at det for første gang på tre år møtte litt motgang og kanskje tviler litt på seg selv. Men jeg tror også at det handler mye om motstanderen dessverre. Ja. Hvis du ser hvordan City har spilt de siste 14 serier de har på rad, liksom, 10 ligaen, så det er veldig mange lag som går ut på banen og tenker at de har på en måte, her har ikke de sjans uansett. Det er et lag som har slått inn 2 mål siden november, og at kanskje for eksempel de har litt overdreven respekt for Ruben Dias og City som lag, at de må liksom føle seg helt trygge på at dette skal gå for å gå for det på en måte. Altså jeg er mer redde for kontringen imot, er det du tenker på, enn å prøve å gå for det selv? Det så litt sånn ut at det her, at det altså for å gå skikkelig for det her, så skulle det være en skikkelig, skikkelig sjanse heller enn å ta en sjanse på at det kanskje skulle gå. Det krøper seg inn en liten tvil der. Tidligvis så det litt sånn ut, for det gamle Liverpool hadde på en måte prøvd å straffe City mye mer, føler jeg, på enkelt av de nesten sjansene de fikk. Da. Og det er litt sånn absurd å se Sadio Mané slå en støttepassning til midtbanen når han liksom er 25 meter foran mål. Det er veldig uvant kost. Uvant kost, synes jeg. Torbjørn, hva tenker du? Ja, nei, jeg tror jo City hadde mye med å gjøre nå siste kamp, da. Det er klart de har på en måte, etter å slite litt i starten dem, så har de på en måte finnet tilbake til formelen med å forsvare seg veldig bra, og presse veldig, veldig bra. Det var jo... Jeg synes jo på en måte City i perioder en kamp på Anfield lignet sånn som Liverpool var på sitt beste når det gjelder presse og sånt nå, altså Vi sleit veldig, synes jeg, med å kunne få i gang noe, og i tillegg så ligger de faktisk ganske lavt nå, og de er vanskelig å kontre på. Men igjen så sitter jeg liksom med følelsen at vi har på en måte kommet ut av fasongen, liksom. Altså, det er liksom ikke det samme Liverpool. Vi sliter med å liksom... bryte høyt opp, få i gang kontringsspillet. Vi har greid det av og til mot enkelte lag, men altså det er jo i det siste alt for mange ganger hvor vi har møtt lag som ligger veldig lavt og som vi sliter veldig med å skape noe særlig, og i hvert fall skape kontringer. Jeg tror det er noe det Klopp klør seg i huet over, men jeg håper at hvis vi kan få opp for i hvert fall Henderson opp på midtbanen, at det liksom kan bidra. Men jeg sitter jo liksom, er ganske tom for mange gode forslag på hvordan vi helt skal løse det i første omgang. Altså jeg... Må jo bare jobbe seg her, og så håper jeg kanskje at en Diogo Jota snart er klar, så man kan pushe på i det minste de fremme der, så vi kan få fram noe, få Thiago litt mer, enda mer i gang og sånt nå, altså. Men igjen, altså, vi har liksom mistet tråden. I tillegg så hadde vi den, trodde du det at du hadde snudde med de to bortekampene mot Tottenham og Vestham, og det var jo snakk om fra Klopp om at de hadde hatt et spillemøte før Tottenham hvor det ble blåst ut, og at du trodde kanskje at det skulle sette her i gang, og så er det litt sånn tilbake til start igjen, altså. Så... Ja, de må på en måte, jeg tror spillerne må finne ut selv her, at nå er det alvor, nå har vi ikke råd til å surre mer, nå må vi bare komme i gang, for jeg føler at
vi har spillemateriellt og presterer noe helt annet enn det vi har gjort I det siste. Du nevner jo Thiago her, det jo en fantastisk spiller som jeg gleder meg masse til å se, men han har jo ikke helt funnet sin plass I Liverpool enda, som jeg ser det. Han har litt sånne hasardiøse sklitaklinger som sjelden ender bra, og liksom har ikke helt den der kontrollen hele tiden som man skulle ønske heller. Hva synes du om Thiago så langt? Nej, jag är en som har väldigt fick väldigt sansen för efter den kampen mot Chelsea då han kom in I andra omgång. Ja, definitivt. Och styrte väldigt mycket riktigt nog mot 10 man, men nej, jag vet inte alltså det är lite med det att jag tror han fortsatt føler seg litt fram når det gjelder det engelske tempo, altså intensiteten I Premier League. Det liksom, det vel, han kaster seg inn I situasjoner og sånt, og så blir det, nå ble det et gult kort etter 3 minutter eller hva det var for noe. Mm. Og det han har vel hatt hvertfall en gang før han har hatt det, liksom. Altså, jeg sitter jo med han trenger noe flere matcher til å på en måte tilvenne seg tempo, synes jeg. Altså, det noe der med at det en veldig god fotballspiller, det helt overbevist om. Jeg kjøper ikke den om at han liksom en viktig grunn til at det går tregere, at han stopper opp og sånt. Noe, så jeg gjør egentlig ikke det, men... Det har vært litt skuffende, spesielt I det siste, og jeg tror rett og slett det var litt som med Fabinho, han måtte ha litt tid på å tilvende seg det høyere tempo som tross alt I forhold til for eksempel Bundesliga. Så ja, jeg har tro på at vi snart får se mye bedre fra Thiago også. Det også en spiller som... Guardiola kjenner godt, ga han vel Barcelona-debuten og hentet han jo til Bayern München som den mannen han skulle ha når han kom dit, så det var vel en spiller han også visste litt hvordan han skulle håndtere, kanskje. Men hva synes du om Thiago og Harald? Jeg veldig fan av hvordan han som spiller, da. Jeg litt redd for å føle jeg går på repeat her og ser at Henderson skal redde alt, men jeg tror at det vil hjelpe veldig at han får I hvert fall en med litt kjappere bein rundt seg enn Milner og Wijnaldum som han har sett de siste vekene. At det. Hvis han kommer inn I et lag som fungerer litt bedre, så får man jo se enda mer av det han kan. Ja. Til nå så har det vel vært litt sånn tja, men samtidig så har han kommet inn I Liverpool sin vanskeligste periode på 3 år. Jeg tror man har mye ventet, tror jeg. Laget ser jo nå ut til å være ute av titelkampen, og etter 68 kamper på rad uten tap på Anfield, så har det nå blitt 3 strake tap på hjemmebanen, noe som ikke har skjedd siden 1963. Klopp virker jo litt mer irritabel nå enn tidligere han også, og får jo en del kritikk om dagen for både laguttak og bytter, og enkelte ser også ut til å stille spørsmål ved om Klopp mannen til å klare å snu dette, som jo fort kommer på banen når man har dårlige perioder og man glemmer det som har skjedd før. Men Torbjørn, har du blitt tvilen igjen, eller har du fortsatt troa på at Klopp skal være mann til å få Liverpool på vinnerspor igjen? Ja, jeg har fortsatt troa, det har jeg altså. Men det klart, du har blitt mer usikker og mer spent enn du kanskje trodde kunne være blitt tilfelle, men... Det jo faktisk sånn at han inne I sin 6. sesong, det vel, og det første gang du kan si at du har noe du kan kalle en krise. Det har jo egentlig vært framgang hele tiden, og det ganske ekstremt I grunn. Men nå har problemene kommet. Det blir spennende å se hvordan han løser det. Jeg har også lagt merke til at jeg synes han har blitt mer irritert, og tydelig jeg preget av det, så... Kanskje får vi se en litt annen side av den, men jeg klamrer meg litt til det som jeg har antydet før, at jeg føler jo at vi har sånt materiell I troppen, at vi skal greie å løse dette her. Det klart, når vi sitter og prater her nå, så høres det sikkert ut som Klopp etter hver kamp de siste ukene, ikke sant? For at vi må bare jobbe videre og stå på, og så snur dette seg. Det vanskelig å liksom peke noe sånn helt spesielt på hva som vi skal løse etter her, men
vi må egentlig bare fortsatt ha trua, håpe at vi kan få tilbake en spiller eller to som bidrar, og forhåpentligvis få noe bedre restatter som gjør at skjørtelita kan løftes igjen, altså. Men at det er materielt å snu dette, det er helt overbevist om. Det som har bekymret meg litt, og som jeg håper vi kan se noe annet av, er at vi sliter med å vinne kamper som på, for eksempel står og vipper. Altså, jeg kikket litt på det her før dette her, og forrige sesong som hvor vi var suverene, og vi liksom ble regnet som at vi bare blåste alt av banen, så var det 13 kamper hvor vi vant med ett mål på 38. Mm. Denne sesongen på 23 kamper er det 4 kamper hvor vi vinner med ett mål. Altså, du kan liksom telle på ei hånd de kampene hvor vi har ligget og vippet, og så har vi tatt og avgjort det på slutten. Og det skuffer meg, og det savner jeg, at hvor mange kamper sitter du og føler, altså du taper hjemme mot Burnley, for eksempel. Altså, du taper hjemme mot Brighton. Altså, men satt du med følelsen av at de siste 10 minutter så bare pøsa vi på og beleiret målet til motstanderen, gjorde alt for å få inn den lærkula. Jeg sitter jo egentlig ikke med den følelsen der. Og den må vi greie å finne noe tilbake til. Altså. Men trøsten min er for det første at Klopp har vist så mye at jeg har tru på han. Jeg kan ikke miste trua på han, fordi om at vi nå har hatt noen måneder hvor det ikke har funket, og at vi har et spillemateriell som gjør at jeg har tru på at dette her skal vi greie å komme ut av. Så nærmer deg, Aril. Er du mer tvilende nå enn før, eller har du fortsatt ståltro på Klopp? Nei, jeg tror ikke vi kunne hatt en bedre mann i den jobben, uansett hva situasjonen, så full tillit. Jeg tror også egentlig alle kan se grunnene til at ting har blitt som det har blitt i år. Det har vært en ganske ekstrem situasjon. Nei, full tillit herfra i hvert fall. Og vi glemmer jo veldig fort, vi supporter, og det er liksom, det er ikke så veldig lenge siden det så lyser ut, og vi har jo oppnådd litt ting de siste årene. Men en ting er jo de kortsiktige løsningene som Klopp må finne nå for denne sesongen, men på Monday Night Football på Sky Sports så tok Jamie Carragher tak i det han mente var Liverpools største problem, og han mener da at det handler om et lag som har vært sammen for lenge, og mener da at det er klart for en slags fornyelse til sommeren, og mener det trengs 3 nye klassesigneringer som kan gå rett inn på laget. Er han inne på noe her, eller blir det et syn som er for preget av alle problemene vi har slitt med denne sesongen? Det var veldig mye snakk om dette tidligere, at du må fornye og friske opp og gjøre endringer for å fortsette framgangen. Mm. Jeg er nok litt for ung for å huske dette fra hvordan det var på 80-tallet, det kan nok Torbjørn snakke mer om. Mm. Men jeg tror nok Carragher har et poeng, ja. Men samtidig så har jo laget vårt så forbasket bra og er liksom så bra. Så jeg... For først så vet jeg ikke helt hvem man skal bare kaste ut, for når jeg ser på Liverpool sin beste elver, for han snakker om 3 førstelagsspillere skal gå rett inn på laget, på en måte. Det er jo kanskje, det er jo en midtstopper da, for Joe Gomez kanskje, og så er det vel Van Eldum, og så kanskje Firmino han sikter til, men det blir noe i hvert fall ikke billig da, hvis de har tenkt å gjøre det på den måten. Nei, og så er det noe med, sånn i høst så kjøpte vi jo da inn Simikas da, som backup på bekken, men i tillegg Thiago og Jota. Begge de har jo, altså Thiago var jo ble jo litt sett på som en Van Aldum-erstatter allerede da. Jota har jo gjort sine saker bra, så har man ikke egentlig, liksom, egentlig adressert litt det der i høst, eller hva tenker du, Torbjørn? Jo, jeg har jo gone on the record, for å si det fint, sagt at jeg mener jo Liverpool har en tropp som hadde vært god nok til å vinne ligaen. Altså, det var en periode her i høst hvor det så veldig lyst ut, og hvor City sleit litt, men den muligheten benyttet vi ikke, kombinert med at vi selvfølgelig har hatt uflaks når det gjelder skader på viktige spillere her. Vi har på en måte god nok tropp, det er jeg enig i, selv om jeg
Jeg kan se det Kæra mener også, altså, men jeg sier, hvis du sier tre spillere da, hvis du sier en spiller i hver lagdel, så oppfatter jeg vel kanskje at den ene er en midtstopper hvor det er Kabak eller en ny, kanskje. Mm. Altså hvis ikke Ozan Kabak slår til nå, at de ikke gjør en dealen permanent, så er det definitivt behov for å kjøpe en ny midtstopper. Det synes jeg absolutt, selv om det skulle gå bra med disse tre når det gjelder å komme tilbake fra skade. Så er det absolutt behov for. På midtbanen, Vinaldum, jeg er litt enig med som blant i det her, altså at jeg føler jo egentlig Thiago har kommet inn og kan på en måte erstatte han, og vi snakker om å freshe opp, altså Pep Linders blant annet har vel vært innom at de har sett på det, altså de har prøvd å utvikle seg med Thiago og Jota. Det som jeg kanskje føler at det kunne vært behov for, nå har vi en ung spiller som Curtis Jones som ligger og venter der, men altså, Klopp har jo vært glimrende på transfervinduet, men der hvor han kanskje ikke helt har klaffet, det er jo at han har Oxlade-Chamberlain, han har Shaqiri, han har Minamino, han har Keita, altså den der litt offensive, kreative, målskårende midtballspilleren, den synes jeg ikke det har blitt noe fullklaff på. Så hvis du på en måte lar et par av dem gå og drar til med en skikkelig sjekk for å få tak i en kvalitetsspiller der, så kan jeg være enig at det kan være behov for. Og så er det fremme da, hvor du sitter jo med en sånn litt uggen følelse av at vi har på en måte blitt finnet litt ut av når det gjelder det der enorme kontringsspillet og den måten de tre der fremme opererer på. Jeg synes jo fortsatt det er en veldig god trio, men det er litt spesielt. Altså, dette er jo den fjerde sesongen hvor de er sammen. Det er ganske mye, egentlig. Jeg tror det, hvis du ser historisk, at du har en angrepstrio som har spilt sammen i fire sesonger, det er faktisk ganske mye, tror jeg. Og jeg kan også se for meg at det en blir skiftet ut, altså. Men ja. Jeg vet ikke om jeg håper det, men jeg har en magefølelse på at det kanskje blir Salah. Og jeg håper jo på en Mbappe eller et eller annet, ja da, som kunne kommet inn der og fått litt ny energi og nye ting. Men jeg kan se for meg det, at det kan komme tre spillere der hvis Kabak ikke slår til, det ser jeg for meg, det skjønner jeg, men jeg tror ikke vi skal sitte og ha noen våte drømmer om at FSG klasser ut 100 millioner netto eller noe sånt til sommeren, det tror jeg ikke, men kanskje for meg at det vil være planen til FSG i utgangspunktet, og selge en Sala for eksempel når han er helt på topp, men med denne situasjonen nå, så er det vel ingen som vil ha råd til han å få inn en sånn Coutinho-sum og gjøre det på den måten igjen. Så jeg tror nok de må tenke litt annerledes for hvem skulle ha dra. Ja, nei, jeg vet ikke politikere dette her, men det er mulig det altså. Men jeg synes jo den Mbappe-linken går jo bare ikke vekk da. Det er mulig at jeg har litt for våte drømmer der, men altså at det kanskje liksom linken til Nike eller et eller annet sånt, nå kan gjøre en sånn litt spennende deal der, men det er liksom litt sånn, jeg vet ikke, altså du sitter jo med en følelse at Kæra har et lite poeng, at det kunne kanskje vært tid for å gjøre noe, at det er skummelt å vente for lenge med å fornye stallen. Jeg ser den altså, men jeg synes jo det, men nå er som sagt Jota kommet inn, og jeg synes jo det var nesten litt sånn påfallende at rett etter at Diego Jota kom inn og begynte å score mål, så synes jeg også Roberto Firmino løftet seg litt igjen. Ja. Så jeg tror han trengte kanskje litt den der pesen der, så Og nå har vi rekt nok kanskje en Harvey Elliott i bakhånd her, men vi er litt sånn der, sånn som det er nå, så er det de tre som på en måte må starte, føler du, i hvert fall i de viktige kampene. Og du har liksom
har du en E så har du Jota da, men vi skulle kanskje hatt jeg synes det litt lite å velge mellom der liksom, men nei, det blir spennende å se, men jeg tviler på om det blir noe sånn der sånn virkelig sånn storrengjøring som det virker som det enkelte som antyder at det kommer til å skje, at det behov for det. Det tror jeg kanskje å overdrive litt, altså det et spesielt år, det en spesiell situasjon. For om vi skal få inn noen store signeringer og drømmen om Mbappe skal gå i orden, så må vi jo i Champions League neste år også. Lørdag så venter første utfordringen der med Leicester, og så kommer det bortekamp i Budapest mot Leipzig i Champions League, før det et nytt Merseyside derby neste helg igjen. Vi har jo allerede snakket om midtstopperne, men hvilke endringer vil dere se på laget til kampen og til lørdag? Nei, jeg vil ha Karbakken til forsvaret, ja. Og da får vi Henderson opp på midten. Og så vil jeg ha Curtis Jones inn fra start. Jeg synes han har gjort seg fortjent en start. Og jeg synes at James Milner har vel startet 4 eller 5 på rad. Jeg tror kanskje han trenger en liten pause. Og da tror jeg også Wijnaldum gjør. Jeg synes han slet mot City. I hvert fall i perioder. Og så tenker jeg kanskje at han kan spare... Det rutinerte til en tøff bortekamp i Europa da, så at det blir Jones og Henderson i lag med Thiago, det håper jeg på. Og så drømmer jeg litt om at vi får disse treningsbildene av Shota og Keita i løpet av veken, sånn at vi kan se en av dem på benken og kanskje få et innhopp, sånn at vi kan ha dem som et våpen også på tirsdag i Budapest. Mm. God plan det. Hva tenker du, Torbjørn? Ja, jeg synes det var en bra plan. Vi har egentlig ikke så veldig mye å velge mellom. Men jeg ser frem til de bildene med Jota og Keita også. Jeg begynner på en måte kanskje å bli litt lei av å prøve å forsvare Naby Keita, da, men altså det er jo en spiller som du føler har potensial til å kunne komme inn og bidra litt, og helt enig med når det gjelder Wijnaldum og Milner. Altså, Wijnaldum har blitt brukt mye, har vært verdifull, og alt i alt så må vi si at det var veldig bra at han blei, men jeg tror, jeg er ganske overbevist om at han ikke i Liverpool neste sesong, og jeg synes kanskje noe av den der gnisten hans forsvinner litt etter hvert, altså, så jeg ville ha fått inn Hendo der, det tror jeg hadde vært gunstig, men det liksom ikke... Selv om det ikke har funket, så det liksom ikke tid til å eksperimentere. Jeg føler ikke at vi har helt spillerne til det, og de som har vært liksom på grensen, sånn som Shaqiri og Oxlade-Chamberlain, kanskje spesielt, altså de greier liksom ikke helt å ta det. Nei. Det blir liksom litt nesten. Det blir glimt. Og det Leicester er et bra lag. Klopp har vel litt sånn historikk i og med at i sånne kamper også er det lite gambling. Han tar de han stoler på, men James Milner er en nyttig spiller, men altså han er kommet til steg av karrieren nå, hvor han er nødt til å ha noen pauser innimellom, og det synes jeg du har sett nå, at nå har det blitt vel mye i en liten periode, og det påvirker han. Avslutningsvis, litt sånn positiv ting. Du var jo innom det i starten, Torbjørn, med Curtis Jones. Altså, han var jo med på å stoppe litt kontringer og sånn, han også mot Manchester City, men i bunn og grunn, så han viser jo veldig gode sånn playmaker-takter til tider her, eller er det bare jeg som synes det? Altså, det første og fremst, jeg synes det er herlig at du har en ung lokal spiller som går inn og tør å ta ansvar. Altså, han har blitt klart mer voksen siste året, altså han du sitter med det, nå har han aldri manglet skjørt litt, det tror jeg ikke, men han gir inntrykk av at han føler seg hjemme på laget, og han går jo på banen, så det for å bidra til laget, det ikke for å prøve å liksom styrke sin egen posisjon, han går inn der
for bevisst å hjelpe laget og mener at han har kapasitet til det. Og jeg tror mange var overrasket over at han ble byttet ut mot City. Han har tatt minst et steg til, og du sitter med en sånn magefølelse om at han er akkurat på grensa nå til å virkelig, virkelig etablere seg som en av de som, som er mest aktuelle til å komme i startoppstillinga. Så oppi alt dette negative, så må du jo si at det er i hvert fall noe positivt. Bare veldig positivt og overrasket, egentlig. Jeg var litt skeptisk helt i starten. Sånn som jeg hadde sett han på U23-laget, så var han liksom en litt sånn individualist. Og så egentlig litt for vek ut i kroppen, men de siste to sesongene så han har tredt seg godt opp. Han har en del kvaliteter som er veldig, veldig bra. Altså. Så jeg synes at det er veldig kjekt med han. Jeg synes også at når du bruker han mot City og bruker han mot Leicester, så har han liksom etablert seg litt allerede. Og jeg tror det er nesten ingen som ville, mot denne Leicester-kampen, så tror jeg nesten ingen som ville valgt noen andre enn han i den kampen der. Altså. Da ser vi litt om han. Definitivt. Selv om drømmen om den 20. titelen virker uoppnåelig denne sesongen, så er det fortsatt mye å spille for i serien og i Champions League. Og med det så sier vi takk for nå, og så er vi tilbake med en ny podcast i neste uke. Husk at dere også kan følge med på våre daglige nyhetssendinger på podcast på hverdager, der vi oppsummerer det siste Liverpool-døgnet på 5 minutter. Med det så sier vi ha det bra så lenge. Ha det bra. Ha det. Up the Reds.